Hei! I dag tenkte jeg at jeg skulle vise hvordan jeg sår basilikum. Det er jo druebegeret som gjelder. Fyller litt jord oppi et druebeger sånn. Bruker jeg gjerne et annet druebeger til å bare klappe jordoverflata litt sånn bein da. Og så tar jeg og strør dem. Tar en såkalt brei sådd og strør dem over overflata her. Og så er det å trykke dem litt godt til her. Det er viktig nå å få disse frøene til å få god kontakt. Nå ser dere det at de ligger liksom trygt ned i jorda. For basilikum er lysgroende, og den trenger lys for å spire. Det er litt sånn delte meninger om det, så det går an å ha på et lite sånn forsiktig dryss på. Du må passe på så det ikke tørker ut. Det er ekstra viktig for disse som er lysgroende, fordi at de har kontakt med jorda bare på en side. Så da er du avhengig av at jorda er ganske er fuktig nok, men det skal selvfølgelig ikke være vått heller. Så her må man liksom passe på litt i den tida hvor de spirer. Og for å holde på luftfuktigheten oppi her, inntil det spirer, så legger vi på et lokk. Nå i mai så er lyset godt nok i stuevinduet, så du kan sette dem der. Men på et brett, undervanningsbrett, sånn at du får vannet dem underfra, og da sug jorda opp det vannet den trenger. En annen fin måte å så basilikum på, som krever litt mer presisjon når en sår, men det får en igjen senere når en skal prikle om. Og det er et sånt her pluggbrett. Det er veldig snedige, søte brett også. Og det er kjempefint å så løk i dem også. Og dem har jeg nå potta ut av dette her, sånn at nå blir det ledig, og da sår jeg en runde basilikum. Og da er det bare å fylle opp disse her små hullene her med jorda. Og da er det greit å bruke en litt fin korn av jorda, i og med at pluggene er så små, og da er det ikke plass til noe litt grovere jord med kvist og sånn. Så er det bare å gå over og trykke ned. For jorda må være fast. Men ikke kompakt, den skal ikke være liksom ugjennomtrengelig for små røtter. Men den skal heller ikke være løs, for da tørker de så fort ut og får ikke god kontakt med jorda, som er deres medium til næring og vann. Sånn. Og så kommer dette her pluggbrettet da, med en sånn, et sånt lokk. Og det lokket, det er at når du snur den rundt sånn, så skal du kunne punche hull i jorda for å lage små såfura. Så jeg sår kanskje en 3-4-5 frø i hver plugg her, og da får jeg en liten sånn klynge med planter. Men vær klar over at dette her blir mengder med planter. Og nå, i og med at disse her er lysgroende, så tenker jeg at de bare prøver å klappe dem liksom litt fast med det her brettet, sånn at frøene trykker frøene ned i jorda. For nå havner de jo ned i den lille gropa, så får frøene sånn høvelig god kontakt med jorda. Det jeg i alle fall ikke gjør, er å vanne disse her ovenifra, fordi at da blir de begravd, og de skylles kanskje bort, og du havner alle sammen bort i et hjørne. Så du skal vanne underifra og la jorda få suge opp fuktigheten, og så setter vi på lokket. Og så er det selvfølgelig innendørs som gjelder for basilikum, fordi at de er ganske varmekrevende, og det gjelder egentlig hele vekstperioden. De trives ikke spesielt godt på friland basilikum, ikke her i Molde i alle fall. Takk for at du har sett på i dag, og på gjensyn.